Grønnhetstyranniet! Hei sann! Nå lytter du til Grønnhetstyranniet, Norges grønneste podcast. Og stemmen du hører, den tilhører meg, Lagen Øst. Jeg førstekandidat til Stortinget for Miljøpartiet De Grønne i Møre og Romsdal, og programleder for denne podcasten, sammen med Kristin Eriksen. Hei, Kristin. Hei, Lange. Går det bra? Ja, det går bra. Nå går det bra. Bra. Kristin, visste du at når jeg ikke er programleder for Grønnhetstyranniet eller stortingskandidat, så er jeg bare en litt bekymret fyr, og jeg blir stresset av å lese skumle nyheter. Som, for eksempel, som jeg leste her i går, at forskere har nettopp funnet ut at mengden oppløst oksygen i havet, den har gått ned med over 2% siden 1960, og at vi kan forvente en nedgang på inntil 7% innen århundreslutt. Og kan du gjette hvem sin skyld det er at havet mister oksygen, Kristin? Jeg må jo gjette at det har noe med global oppvarming å gjøre. Menneskene, kanskje? Ja. Det skyldes menneskeskapt global oppvarming, og ikke nok med det, det er også i tråd med de klimamodellene vi har som spår hva som skjer når mennesker skaper global oppvarming. Og det høres kanskje ikke så nift ut med 2% mindre oksygen, men forskerne sier altså at det kan få så store negative følger for alt som lever i havet, og at det til og med kan forsterke klimaendringene, fordi at mikroorganismer som lever i havområder med lite oksygen, de produserer mer nitrogenoksid, og det er en drivhusgass. Så ja, havet får gjennomgå da. Og når jeg leser sånt, så blir jeg stresset og sur. Og Kristin, hva gjør du for å muntre det opp når du blir stresset og sur? Jeg går blant annet på noe jeg har kalt Pecha Kucha veldig lenge, men så lærte jeg nå på onsdag at det heter ikke Pecha Kucha, det heter Pecha Kucha, eller et eller annet sånt. Og det betyr chit-chat på japansk. Jeg blir veldig glad når jeg liksom øver meg på å si Pecha Kucha. Så det hjelper litt. Grunnen til at jeg var på det nå på onsdag, det er fordi at det er en del studenter på NMBU som går på fornybar energilinja. De har noe som heter energiseminaret. Det ble også, det er litt fun fact, startet av Marie Lo Halvorsen, som er MDG-er. Det ble startet i 2012. De er skikkelig løsningsorienterte og har fokus på hvilke muligheter som finnes da, innovasjon, og de har veldig stor tro på fremtiden. Samarbeid med politikere og næringsliv og ingeniører, miljøaktivister, studenter, det synes jeg er skikkelig kult. Så da ble jeg glad, da ble jeg oppmuntret. Og så må jeg si at jeg har hatt en litt sånn sur uke, og da har laget, du har jo prøvd å muntre meg opp med litt musikk fra Vaiana. Kanskje du kan forklare til lytterne hva det går i? Ja, det er ikke det at jeg liker egentlig ikke å reklamere for Disney, men jeg var på kino forrige uke, og altså, Disney har jo laget en ny prinsessefilm, og den er dritbra, fordi at det er en prinsessefilm der prinsessa insisterer på at hun ikke er prinsesse, men så er det liksom sånn... Det er jo helt vanlig her i Norge, eller ikke? Ja, det er sant, men så den er virkelighetstro da, på en sett og vis, og så er det med musikken, det er det som har gjort at jeg har blitt glad denne uka, for den musikken er så guilty pleasure. Det er liksom for en gammel musikkstudent som egentlig ikke har lov til å høre på liksom tre klanger og sånn, så er det liksom bare, det er bare tonalt og bare svulstig hele tiden, men det er så deilig. Jeg anbefaler alle å sjekke ut musikken til Vaiana om dere ikke går og ser den på kino. Og det som er artig med den Vaiana-filmen er at der så er havet er med som en karakter. Havet er en levende personaktig ting som liksom kommuniserer med her høvdingdatteren da. Og det tror jeg er viktig, for jeg tror Disney-filmer sånn i gamle dager og sånn, med Bambi og alle disse her levende dyrene som snakker og sånn, jeg er helt overbevist om at det har gjort at mange unger har blitt hakket mer bevisste på økosystemet og livet rundt dem og sånn. Og jeg tror det at Disney nå utvider paletten og får liksom med havet og personifiserer havet, det er kjempeviktig i en tid der havet får gjennomgå, og i Vaiana så er det ikke en plastbit å se i havet, for å si det sånn. Vi skal jo faktisk snakke om plast i havet i dag, og så har vi, til å snakke om plast i havet, så har vi et ytterst levende panel, som består av Ola Eian, talsperson i Grønn Ungdom, Ida De Rosa, kommunikasjonsrådgiver i stortingsgruppa for De Grønne, og Rasmus Hansson, talsperson
og stortingsrepresentant for De Grønne og førstekandidat for Akershus. Velkommen. Takk. Vi skal ikke forlate plastrelaterte ting helt ennå. Jeg lurer på hva slags plastting kan du ikke leve uten, Rasmus? Jeg tror jeg kan leve uten praktisk talt alle plastting, men jeg har ikke noe lyst til å leve uten skia mine, seilbåten min. Så er jeg jo som alle andre avhengig av mobiltelefoner og PC-er og andre ting som er pakket inn i plast. Så det er ikke så farlig med den plasten vi har og bruker. Det som er farlig er den plasten vi kaster, og det er det vi skal holde opp med. Hva med deg, Ola? Hva slags plastting er det du ikke kan leve uten? Som Rasmus sier, så det meste av det som vi hadde før plasten kom, båter og ski, det kan vi jo klare å lage av ting som ikke har plast. Det er med ting som kom etterpå av mobiler og tekniske duppeditter. Men det jeg tror jeg har minst lyst til å kvitte meg med av plastting, det er sånn sykehusgreier, slanger og tuba man setter i blodårene. Jeg har ikke lyst til å spikke mine egne sprøyter. Og, ja, det tror jeg nok er det verste. Vi var av glass i gode gamle dager, og stål, det funket helt fint. Ja, hva med deg da? Hvordan? Det første jeg kom på vel kanskje sånn dobørsten, som jeg kan tenke meg litt sånn eklere hvis han for eksempel i tre. Hestehår? Ja, hestehår nede i dassen, det kanskje ikke det beste. Kanskje greit med sånne ting som du bare kan kaste etter en stund. Ja. Men tre er jo faktisk litt sånn antibakterielt i den grad at det tørker skikkelig inn, og det tørker mye fortere. Så jeg tror en dobørst i tre er mye bedre enn plast. Det er interessant med dette, altså, alle de tingene du har nevnt nå, kan vi lage av andre ting. Enten, det ikke noe vanskelig å lage cover til en PC eller en mobiltelefon av noe av pent tre, eller av noen sånne cellulosegreier som vi klemmer sammen, og så det jo til og med sånn at man kan bruke tre til å lage plast. Så alt går, men det er som sagt ikke plast i seg selv som problemet. Problemet er at vi hiver det fra oss. Vi skal tilbake til plasttema, men før det, Lage. Så skal vi snakke om noen viktige saker som har vært i nyheteren denne uka. Så, la oss snakke månelanding. Denne uka så ble det klart at Statoil stenger ned gasskraftverket på Mongstad, fordi det rett og slett ikke lønner seg. NRK sier at Statoil kan ha tapt over 3 milliarder kroner på det som i sin tid, i 2006, var et skikkelig prestisjeprosjekt, og det ble presset gjennom i Stortinget etter en hestehandel i den rødgrønne regjeringen, der SV gikk med på å la kraftverket bygges dersom staten forplikta seg til at man skulle få til karbonfangst og lagring. Og det var det som Jens Stoltenberg omtalte som Norges månelanding i en nyttårstale. Og når det her kraftverket stenges ned fra 2018, så vil bare over natta norske CO2-utslipp reduseres med opp til 300 000 tonn i året. Og da lurer jeg på, er det ikke litt deilig, Rasmus, med sånn her Kavadisa-øyeblikk? Det er litt deilig. Det er deilig i den forstand at det viktigste med det er at dette er enda et eksempel på at oljenæringen selv skrur av aktiviteten. På punkt etter punkt så er det felt som ikke kan investeres i og bygges ut, plattformer som er ulønnsomme, og nå altså dette, deler av dette Mongstad-anlegget, som er ulønnsomt, og det er fordi fornybare løsninger og klimapolitikk gjør oljevirksomheten mer ulønnsom, og det er derfor Miljøpartiet De Grønne har foreslått at vi skal ta tak i saken og ha en planmessig utfasing av oljevirksomheten, ikke en kaotisk en som vi står overfor nå. Og så var det jo veldig mange av oss, særlig i Miljøpartiet De Grønne, som sa at det kraftverket var en ufattelig dårlig idé, og at påstanden om at vi skulle rense var juks, og det var den. Men til slutt, en liten dråpe malurt i begeret, det er at dette raffineriet på Mongstad kommer fortsatt å trenge den varmen som det kraftverket leverte. Og derfor må de finne på en annen måte å levere den varmen på, og med Høyre og Arbeiderpartiet ved roret, så kan det hende at det blir en måte som kommer til å slippe ut en god del CO2. Så det er en kjempejobb nå å passe på
at det utslippskuttet som nedleggelsen av det kraftverket innebærer, faktisk blir et utslippskutt og ikke bare enda mer juks på Mongstad? Jeg må innrømme at jeg kan ganske lite om Mongstad, men det jeg lurer på, hva det man kan bruke nedlagte gasskraftverk til? Kan det bli en... Det er jo tydeligvis en stor industripark rundt hele området. Er det noe vi kan bruke det til, som gir mening i 2017? Eneste svar er at det er jo et kjempegodt spørsmål, som i og for seg oppsummerer deler av det grønne skiftet. Det er jo det vi må være opptatt av. Vi vet at vi kan bruke alle de superflinke folka i oljenæringa til å gjøre en masse annet, og det gjør det jo i veldig stor fart. Vi vet at vi kan bruke masse av den teknologien som finnes i oljenæringa til å gjøre helt andre ting enn å produsere olje. Det skjer i full fart. Og et sånt kjempeanlegg som Mongstad blir det jo veldig spennende å finne ut hva man kan bruke til. Jeg tror at hvis det blir klart og tydelig at de får ikke lov til å fortsette å forurense og ødelegge klima der, så er det helt sikkert en haug med smarte mennesker som har ideer om hva man kan bruke det til. Jeg har ikke det svaret her. Jeg lurer på, ja, for du var litt inn på det, Rasmus, at det her er liksom, det føys inn i rekka da, av prosjekter, det er rett og slett en klimaskadelig feilinvestering. Men oljebransjen innser det ikke før det liksom er røde tall. Men vi har mange eksempler på det. Vi har tapt milliarder på milliarder i sånne typer prosjekter, sånn som det her kjæresandopplegget i Alberta i Kanada, som vi var jo på Statoils generalforsamling år etter år, miljøbevegelsen, og bare, kom igjen, vi må trekke ut av dette her. Men de ville jo ikke gjøre det før de hadde tapt liksom masse penger. Og så er det gasskraftverket på Kårstø, som Kjell Magne Bondevik, han tok jo sin hatt og gikk som statsminister tidlig på 2000-tallet på grunn av det, men det også gikk jo, tapte 100 millioner kroner i året og gikk dunken. Fracking, Mexico-gulfen, Stockmann-feltet, Goliath-plattformen der man ikke bare tar penger, men folk har mistet livet. Altså, det er jo sånn her, i Norge så er jo debatten veldig sånn, alle de store partiene som liksom skal være økonomisk ansvarlige, de satser på olje, ikke sant? Men er det her liksom det endelige beviset? De bare kan ikke økonomi, liksom? Eller, hva er det? Altså, jeg tror at man er liksom, jeg er jo har vokst opp i Stavanger, i oljebyen Stavanger, og der er jo på en måte det å være oljeby, det er en skikkelig, da er man skikkelig stolt av det. Før oljen kom til Stavanger så var det jo ingenting, det var en fabrikk som spøy ut noe dårlig lukt utover byen. Det ble skapt en sånn myte av at det er oljen som driver Norge rundt, og den er jo ganske sterk. Det er sånn, ble skapt en slags forestilling om at hvis oljen forsvinner så går Norge på dunken, og jeg som jobber med media, det er ganske vanskelig å trenge igjennom den, og på en måte få folk til å forstå at det er bare 1 av 10 som jobber med olje i Norge, 9 av 10 jobber med noe annet, og at selv om man slutter med olje i dag, så vil man fortsatt ha oljefondet og avkastningen der stiger og stiger for hvert år som går, så man vil fortsatt kunne bruke oljepenger inn på statsbudsjettet. Men når både Høyre og Arbeiderpartiet står veldig hardt på arbeidsplasser og liksom at oljen, det skal man holde på med og få sånn dollartegn i øynene, på grunn av at de tenker på alle de milliardene som ligger utenfor Lofoten, så er det ikke så lett å komme igjennom. Man ser jo liksom positive tendenser nå i fagbevegelsen, der de har begynt å forstå at oljen har, det å hente bolig har noen konsekvenser, og at kanskje ikke de arbeidsplassene er så trygge som man tidligere har trodd, og det er jo positivt da. Men nå snakker du om olje en del, men for det har jo konsekvenser for klima, det vet vi, og så er det jo i den norske debatten, og egentlig generelt, så er det jo en forestilling om at gass er en del av løsningen på det, at man, hvis man heller bruker gass da, i stedet for olje og kull særlig, så er det liksom mer klimavennlig, men er det det? Ja, gass er jo fossilt drivstoff, det, og det slipper ut CO2, og hvor mange omveier skal man ta da, før man bare går rett på fornybart? Vi vet at når Europa vil gå over til fornybar, så har de det som mål, og da trenger vi ikke å forsinke den overgangen med å gå noen omveier om, ja, og bruke enda en fossil kilde da, fra en fossil til en annen fossil, og så til fornybar. Man kan gå rett til fornybar i stedet.
Særlig når det koster så sykt mye penger også. Vi har jo levert inn et forslag i Stortinget i går, eller Rasmus levert inn et forslag som går nettopp på dette. Altså med Miljøpartiet De Grønne mener jo nå at staten bør, eller regjeringen bør gå gjennom risikoanalysene sine på ny, fordi at man i Storbritannia for eksempel, så har regjeringen sagt at gassen kommer ikke til å bli så populær som det regjeringen i Norge mener kommer til å bli. Så det vil jo si at det er vel veldig risikabelt for oss å prøve å hente opp og satse på gassen, fordi det ikke kan bli lønnsomt, og da kan arbeidsledigheten i olje- og gassbransjen plutselig skyter voldsomt fart, og hvis man da ikke har bygd opp et annet næringsliv, så kan man komme til å slite. Så hvor lurt er det å satse på gassen? Det er jo det er et spørsmål vi stiller. Det som er et som er veldig viktig å huske på, det er altså alle er veldig bekymret at det har gått tapt 30-40 000 arbeidsplasser innenfor oljesektoren, og så er det veldig mange som peker anklagene på Miljøpartiet De Grønne og sier hva skal disse menneskene leve av? Men det er oljesektoren som har sagt opp disse folka. Det er ikke grønn politikk som fører til at folk mister jobben i oljesektoren nå. Det er oljepolitikken selv som er en priskonkurranse som Norge taper. Det er oljeselskapene selv som erstatter folk med roboter. Det er utviklingen i oljenæringen. Og det Miljøpartiet De Grønne vil er å ta tak i den utviklingen og få kontroll på den sånn at vi ikke får en ukontrollerbart stigende arbeidsløshet i oljenæringen uten at samfunnet samtidig virkelig satser massivt på å skaffe de menneskene nye grønne jobber. Det er Høyre og Arbeiderpartiet som er de uansvarlige, som lar humla suse, og som lar stadig nye katastrofer skje i oljenæringen. Siste er nå altså at gasskraftverket på Mongstad går i dass, og det er helt sikkert noen folk som mister jobben på grunn av det også. Dette må vi ta kontroll over. Det er grønn politikk. Apropos arbeidsplasser, jeg leste at 3000 mennesker har arbeidet sitt tilknyttet til Mongstad, men at de skal bli med videre i Statoil. Og da lurer jeg på, hvordan ligger det med Statoils egne satsinger på fornybar energi? Kommer de 3000 menneskene til å få grønne i gåstein jobber i Statoil nå? Det er det ikke noe som tyder på. Statoil reklamerer jo med at de satser mye mer på fornybar enn før, og planen deres er at kanskje så mye som en tredjedel av Statoils investeringer i 2040, tror jeg det var, ta det med en klype salt, men om lenge, skal være fornybare. For de holder jo på noen spennende vindmølleprosjekter i Skottland og så videre. Så ære være dem for det. Men det betyr likevel at det Statoil satser på er å være minst to tredjedeler et oljeselskap i 2040, som er et tidspunkt hvor verden så å si burde ha holdt opp med å produsere olje hvis vi skal klare å oppfylle Parisavtalens mål. Så det er jo virkeligheten om det selskapet, som er eid med nesten 70% av den norske stat og av styrt av stortingsflertallet når stortingsflertallet vil. Så det er virkeligheten. Ja, det blir fornybare jobber i Statoil. Hipp hurra! Men det bør bli mye, mye flere, så flere vindmøller, Statoil. Ja, for det er jo den feilvurderingen Statoil ofte tar, da vi ser at de forventer at de skal drive med fossil drift langt inn i 2040. De åpner oljefelt som skal gå i 20 og 30 år, og da er spørsmålet, hvor mange nye monster får vi? Hvor mye skattepeng kommer vi til å investere? Hvor mange arbeidsplasser kommer vi til å opprette som kommer til å bli ulønnsom, eller enten av politikk eller av utkonkurrering av fornybar? Jeg leste en rapport for et par år siden som sa det at hvis... For en ting er jo økonomien i det, men en annen ting er jo karbonbudsjettene, og altså grenser for hvor mye vi kan slippe ut før klimamålene våre ryker da. Og da var det en rapport som sa det at alle investeringer i fossil infrastruktur måtte være, altså man må slutte å investere i fossil infrastruktur i 2017. Og det er jo i år. Jeg vet ikke om den rapporten hadde helt rett. Jeg håper jo ikke det, fordi da har vi et problem. Men, jeg tror nok, altså hvis man tar den delen av Parisavtalen som har maks 1,5 graders global oppvarming som mål, så innebærer den noe bortimot at alle investeringer i fossil energi må stanse nå, og all ny leting må stanse nå. For ellers kan man bare glemme det 1,5-gradersmålet som Erna Solberg har skrevet under på. Mm. Det er alvoret. Og så er jo altså alvoret nå at vi har ikke bare den dårligste vinteren i mitt 62-årige liv her i Norge. Det opplever alle. Det har vært verdens historiens varmeste år, eller den menneskelige historiens varmeste år, og så videre.
sånn at den globale oppvarmingen galopperer jo av gårde i økende fart, og konsekvensen av det kan kanskje være det vi allerede ser av mulig tørke og så videre i kjempestor skala, blant annet i Afrika. Så her er det store ting som skjer, og derfor så må vi også gjennomføre politikk som er grønn og som forlater fossilavhengigheten. Dårlig vinter, naturen, man ser at det skjer ting i naturen på grunn av prøv å få en smooth overgang til neste sak. Vi har ikke tid til å snakke mer om gass akkurat nå, men det er jo masse man kan si. For eksempel kan man snakke om det her med, er det egentlig bedre klimamessig enn kull? Det er jo noen som mener at metanlekkasje gjør at det ikke er det og sånne ting. Så det er et svært tema. Vi kan sikkert lage en egen episode om det en annen gang, men nå skal vi gå videre til en annen sak som har vært aktuell denne uka. Naturen og økosystemene, de er under press, både i Norge og i resten av verden. Påvirkningene på naturmiljøet skjer i et tempo som langt overgår naturlig dynamikk. FNs miljøprogram har estimert at det hver dag forsvinner mellom 150 og 200 arter på verdensbasis. Og da passer det jo bra at MDG har fremmet to forslag i Stortinget. Det ene handler om å ta vare på uberørt natur, og det andre handler om utvidelse av nasjonalparken og en prosess for å opprette nasjonalpark i Østmarka og Preikestolen. Og det er litt flaut, fordi jeg har ikke fulgt med så nøye på det, og jeg bor jo i Akershus og kjenner jo Østmarka. Men plutselig så jeg en overskrift i Aftenbladet, hvor det sto «Bråstopp for nasjonalpark i Preikestolen». Hva skjedde? Det som skjedde var jo delvis at stortingsflertallet stemte ned Miljøpartiet De Grønnes forslag, altså om ta fatt i å opprette nasjonalpark på Preikestolen og i Østmarka, og dessuten få i gang videre arbeid med nasjonalparker ellers i landet. Særlig havet, fordi havet er Norges største natur, for å si det enkelt. Der har vi nesten ikke noe vern i det hele tatt. Der har vi masse verdier som vi burde ta vare på. Men det ville ikke stortingsflertallet, og det er delvis fordi at kommunestyret i Enebakk, hvor mye av Østmarka nasjonalpark må ligge, de skjønner ikke sitt eget beste, for å si det litt direkte, og stemmer nei. Det å få en nasjonalpark som tar vare på liksom den lavlands, litt bynære skogen på Østlandet, en sånn nasjonalpark har vi ikke, det vil være kjempeverdifullt. Og de nye nasjonalparkene i Norge har jo vært en velsignelse for de kommunene som har fått dem. Det har kommet en ny nasjonalpark på Hvaler, det har kommet en ny nasjonalpark som heter Færder nasjonalpark på Kjømme-området. Utenfor Arendal og Tromøya så vil de veldig gjerne ha en ny nasjonalpark, fordi der har de skjønt at det skaper arbeidsplasser, det gir profil til kommunen, det er masse muligheter som ligger i det. Jeg er temmelig sikker på at det kommer også Enebakk til å se, fordi alle kommunene rundt vil ha det der. Oslo vil ha det. Så det tar ikke lang tid før vi får på plass en nasjonalpark i Østmarka, og så er det dessverre mindre interesse på Preikestolen, enda der trengs det kanskje enda mer, for der er det jo, som folk ser på TV, kaos og turister som går seg vill og bare rør, sånn at en fin nasjonalpark, en god administrasjon av den internasjonalt berømte fjellknatten der, det ville nok være veldig smart. Så jeg tipper det kommer også, men det tar tid å få gjennomført naturvern i Norge. På tirsdag, Rasmus, så lette du etter et annet ord for uberørt natur, og jeg ropte ut villmark. Men det var tydeligvis feil, for da fikk du en rynke i panna og litt sånn alvorlig. Vil du forklare hvorfor villmark er et begrep som vi ikke bør bruke? Jeg er glad i begrepet villmark, men det er en del folk som ikke er glad i det, for de sier det finnes nesten ikke reell villmark i Norge. I Norge har det vært folk som har brukt skogen, drevet beiting, bodd i skogs og så videre. I alle generasjoner, så all natur i Norge er påvirket av folk, sier de. Og det har de jo teknisk sett rett i, derfor liker de ikke begrepet villmark, og så kan man da like godt la være å bruke det da.
så slipper man å terge folk som man ikke har lyst til å terge. Poenget og det knyttet til det andre forslaget som Miljøpartiet De Grønne la fram for litt siden på Stortinget, at vi har fortsatt litt natur i Norge hvor det ikke veier av hus og andre menneskelige inngrep. Den naturen som vi blir stadig ødelagt, fordi at vi har ingen politikk som tar vare på den, men den har en kjempestor kvalitet som rett og slett der kan man være alene i naturen. Det ikke nødvendigvis høye fjell og rare dyr og nasjonalparkkvaliteter der, men det områder du kan være alene i naturen. Og Miljøpartiet De Grønne har fremmet et forslag om å bevare den gjenværende uberørte naturen i Norge, sånn at alle mennesker i Norge kan tusle ut i et område hvor de kan sette seg på en stubbe og tenke, her er jeg langt unna veier og hus og kraftmaster. Det er en fin følelse, og den skal barna mine få også, og det har Miljøpartiet De Grønne foreslått at vi skal ta vare på. Det virker jo kanskje litt sånn svevende, hva uberørt natur, og dere som sitter og hører på lurer kanskje på, har jeg noe uberørt natur i nærheten av meg? Og det faktisk et ganske artig begrep som heter inngrepsfri natur i Norge, som forkortes INON. Og hvis du søker på det på Google, så finner du INON.no som Miljødirektoratet har, og der har laget dem et kart som viser områder som 1 kilometer, 1,5 og 5 kilometer unna tyngre inngrep, og det er bebyggelse, veier og kraftkabler. Så der kan du gå inn og se om du finner noen grønne, fine flekker på kartet. Jeg kommer jo ut fra Trøndelagskysten, og der er det en del flekker igjen som ikke har vært i bygnet til vindmøller ennå. Men ser på Østlandet, så er det veldig få. Men det er en ganske stor flekk igjen som 1 kilometer fra all tyngre inngrep, og den ligger midt i Østmarka, i hjertet av det som kunne vært i vernet i en nasjonalpark. Jeg må si at dette er egentlig ganske fjernt for meg. Jeg er jo ganske ny i Miljøpartiet De Grønne, og har vokst opp i by, og trives veldig godt i by. Asfalt under skoene synes det er topp. Så for meg så blir dette heller sånn, hva er egentlig vits med denne her uberørte naturen midt oppå et eller annet fjell, som jeg sikkert aldri kommer til å gå på uansett. Jeg må si at jeg hadde litt sånn problemer med å fatte dette her, og det å restaurere natur, og så kan man lappe sammen trærne igjen. Og altså, det er en del av denne Miljøpartiet grønne greiene som jeg tror kanskje ikke bare meg, men litt, kan være litt sånn vanskelig å forstå for de som ikke på en måte kaster seg ut på skiene ved første anledning i helgene. Men jeg har jo fått det litt forklart nå, som, altså jeg forstod det litt bedre når jeg fikk det forklart som at man må se på naturen litt som et puslespill, og at hvis du rykker ut på en måte en av bitene, så vet du ikke hvilke konsekvenser det vil ha. Og da ga det litt mer mening for meg at man skal drive og verne sånne siv ute i fjorden og litt moser på et eller annet tre inn i Østmarka og sånne ting. Kanskje det er vanskelig for oss byfolk å fatte dette her, altså rett og slett. Jeg hørte en annen morsom analogi også, som var litt sånn, ikke et puslespill, men at du sitter på et fly, så kommer det en, ser du, kommer det en sånn her mekaniker utfor, så begynner han å skru ut en og en skrue av flyet. Hvor lenge tør du å sitte på flyet, liksom? Det er en god analogi. Altså, jeg understreker at jeg er byfant, vel så god som noen. Jeg kommer fra en mye større by enn deg. Vokst opp i en leiegård, og det er ingen problemer å være glad i natur, selv om man kommer fra 3. etasje midt i Oslo. Men det er nå opp til hver enkelt. Det som er poenget, det er vel at vi bør kunne være enige om at det er dumt når både arter forsvinner, fordi de artene har både egenverdi og ofte stor verdi for livet rundt seg i naturen, så man skal være forsiktig med å skru ut den skruen, fordi man er ikke helt sikker på den langsiktige konsekvensen. Det andre er at kvaliteter ved natur, som for eksempel det å kunne sitte et eller annet sted, som jeg tror du også ville sette pris på, Ida, og tenke, nå er det langt unna nærmeste vei. Det er en koselig følelse, og der kan det være fred og ro, eller det kan kanskje være noen dyr, eller det kan kanskje være noe å se på, eller kanskje være ikke noe, bare det at du er langt unna, og tenke seg en fremtid hvor det ikke finnes noe sånt i Norge, så Norge blir like naturlig som Belgia. Det er vel en fremtid de aller fleste av oss, også de verste byfantene, synes er en dum fremtid. Derfor vil vi ta vare på også den urørte naturen.
har hatt plast og marin forsøpling som tema for lytterspørsmål. Og altså, hvis du ikke har fått med deg den saken om gåsnebbhvalen med magen full av plast, så har du ikke fått med deg noen ting. Ida, hvorfor blir sånne saker så store? Hvorfor engasjerer det folk? Jeg tror det fordi at det handler om dyre velferd. Altså, jeg tror at folk synes det ganske fælt å se et stort dyr, som veldig mange synes er et veldig flott dyr, og disse bildene av åpen mage med masse plast inne i stedet for mat, det trigger følelser hos folk. Så det å liksom, når vi snakker om internasjonale konvensjoner mot plast og mikroplast og sånne ord som folk kanskje ikke klarer helt å forholde seg til, det blir mye fjernere da enn når du faktisk ser bildet av denne her valen som du vet har lidd, og da går det opp for folk i en mye større grad hvilket problem det egentlig vi står overfor. Og det, jeg synes det er ganske interessant at et sånt tilfelle kan få ganske store politiske konsekvenser da. Kan jeg bare spørre, fordi både Rasmus og Ola i panelet her er jo biologer, og jeg skjønte at denne valen, gåsnebbhvalen, den er ganske sjelden eller noe sånt. Altså, hva er greia med den? Hvorfor er den så spesiell? Ja, nå arresterer du oss vel. Det som er greia med biologer er at vi lærer litt generelt om biologi, og så spesialiserer oss i ett felt, så vi kunne sikkert begge to ha lært oss veldig mye om hvalen hvis vi hadde gått inn for det. Men jeg forstod det som at det ikke var vanlig at den kommer ut for norske kysten. Så hvorfor den kommer hit, det kan jo være tilfeldig, men det kan jo være at den var plaga, og dermed hadde problemer med å navigere og kom haltende og syk i land. Det er en helt uvanlig art i Norge. Arter har jo områder hvor de holder til. Det er også veldig uvanlig med flamingoer i Norge. Men akkurat den gåsnebbhvalarten er også en hvalart som er lite kjent og fra før, så den er liksom litt ekstra spesielt. Og når den da dessuten er så elskverdig å komme hit med magen full av plast og bli en veldig flott sånn kommunikator for det faktum at et så avansert dyr, og de der nebbhvalene og tannhvalene er jo ekstremt avanserte dyr som er utrolig gode til å finne maten sin og sånn. Og når den da ikke har greid annet enn å ete plastposer i sannsynligvis ukevis, så sier det veldig mye direkte til folk, som Ida sier, altså den direkte kommunikasjonen til folk om hva som er, at det er så mye plast i havet, at den der valen faktisk bare klarer å spise det. Og vi har fått noen spørsmål som er veldig løsningsorientert. Kristin, vent litt, kan jeg gjøre en ting først? Ja. Fordi vi har en sånn kul effekt her på dette greia, sånn, før vi tar spørsmålet, så vi må prøve. Nå er det tid for lytterspørsmål! Kul effekt kommer. Ja. Ok, vær så god. Nå skal vi være litt løsningsorienterte på alle de problemene med plast som vi nå har vært innom. Og Lars Kjelkenes Jæver, han spør om finnes det noen flotte eksempler fra utlandet som vi kan adoptere inn til Norge? Da regner jeg med at han mener forslag til hvordan vi kan forhindre plast i å ende opp i havet. Og hva er det som skjer i Norge? Hva vil det fantastiske Miljøpartiet De Grønne gjøre? Forbud er jo litt kjedelig. Finnes det noen alternativer? Ja, nå kan jo Rasmus sikkert svare litt på de forslagene vi leverte til Stortinget. Vi leverte en smørbrødliste om ting vi kan gjøre. At det er et problem som, det er et internasjonalt problem, så det må løses internasjonalt. Vi har jo foreslått at vi trenger en internasjonal konvensjon, at Norge bør gå fram og vise at vi vil sette her på agendaen, og så er det jo nasjonalt en del løsninger vi kan ta. Et av forslagene som jeg fikk med meg var at vi vil skape belønningsordninger, sånn at folk som samler marint søppel, om det er fiskere eller folk som går langs kysten, skal få en liten belønning. De må ikke betale for å komme og levere søppelen sin. Dette er jo en tjeneste som samfunnet ønsker. Så belønning for å levere søppel. Et internasjonalt eksempel er en nederlandsk ung fyr som har funnet opp en plastoppsamlingsdings som stort sett driver seg selv ved hjelp av bølger og vind og så videre, og noen lange, svære lenser som kan settes ut i havet på disse stedene hvor det er virkelig mye plast, og så da vil den stå og samle opp og slubre i seg plast som da båter kan komme og plukke opp i konteinere etterpå.
Og det et spørsmål om litt finansiering, og en av de tingene Miljøpartiet Grønne vil, at Norge skal bidra med finansiering til sånt for å plukke opp plasten i havet. Og så må vi selvfølgelig slutte å kaste plast, og så må vi bli enige med næringslivet om at det ikke nødvendig å pakke inn hver tomat i fire lag plast. Men det kan vi sikkert bli enige med dem om, så det mange sånne mulige løsninger. Ja, for det synes jeg sykt provoserende når du går i grønnsaksdisken og bare alt bare det sånn en tomat i hver emballasje greia, og det ser jeg at folk reagerer veldig på Facebook også, at liksom, hallo, hva de holder på med all denne plasten som bare overalt, man blir liksom ikke kvitt den, selv om man vil. Og så ser jeg at andre land, som Italia, der jeg litt fra, de har jo gått over til bioplastikkposer, for eksempel. Det har jeg jo forstått at, det synes jeg litt kult da, men det har jeg forstått at det har egentlig ikke så stor virkning, men det har vært litt kult for det, synes jeg da. Et av problemene med plast er at det engangsprodukter, men så har det kommet nedbrytbare alternativer, bioplast. Er det noe MDG kommer til å gå inn for at vi skal bruke i stedet for vanlig plast? Ja, det er en god idé på noen områder, og det ligger i noen av de forslagene vi har kommet med, at vi absolutt bør bruke nedbrytbar plast. Men så er det som vanlig, sånn at man skal ikke henge seg fullstendig opp i bare en løsning, fordi en annen del av løsningen er rett og slett å bruke mindre plast. Så er det to ting som vi skal huske om bioplasten, og det ene er hvis man lager det av mais og andre ting, så lager man det av mat, og det skal man være forsiktig med. Og det andre er at folk må ikke, vi må ikke fortsette med en kultur som er sånn at folk tenker, åja, det bioplast, da kan jeg fortsette å kaste det fra meg. Vi må få folk til å holde opp og kaste fra seg plasten sin, enten den nedbrytbar eller ikke. Så dette et typisk eksempel på at det en god løsning, men det må være sammen med andre løsninger. Og bioplast, nedbrytbar plast, det jo litt sånn artig begrep, for nå vi finner ut at bakteriene, de som har vært her før oss, som kjente å være her lenge etter at apokalypsen over, de fikser jo problemet som vanlig, og det bakterier som har begynt å spise plast. Vi har finnet det på plastikflasker i havet, og vi vet at i 2015 så fant de ut at melbillelarver, de har bakterier i magen, som gjør at de kan ete isopor. Så de ga sånn isopor-kaffebager til larvene, og de spiste dem, og klarte å ete det. Så med tida så kommer det litt sånn naturen til å fikse ting, men det ikke det vi må satse på. Ja, vi må... Det helt fantastisk, for at neste gang jeg finner en melbillelarve innerst i skapet mitt, så behøver jeg da ikke å tenke, her har jeg vasket litt for lite, men da kan jeg tenke, hipp, ja, her har vi en plastnedbryter. Kast den rett i plastikbøtta di. Men altså, du sier, ja, det viktig for folk til å slutte å kaste plast, det jo det som liksom kjernen, og hva, hvordan det liksom vi skal få til det da? Ja, delvis så kan vi jo gi dem et sted å kaste plasten. Altså, veldig, veldig mye av den plasten som i havet kommer fra land hvor folk ikke har noe så annet sted å gjøre av plasten sin enn i veigrøfta eller på jordet. Fordi India, Indonesia, Kina og så videre har dårlige innsamlingssystemer. Vi har ganske gode innsamlingssystemer, og derfor er det relativt lite plast. Så det det ene. Det andre jo kanskje å få noe pris på det, sørge for at noen betaler, særlig i sted hvor folk fattige, at det går an å få en slant for å samle inn plast. Og det tredje er selvfølgelig litt regulering av hvor mye plast som da produseres. Her det liksom absolutt muligheter, og det kanskje flere muligheter i land hvor folk har det dårlig enn andre steder, fordi at det skal ganske lite til før noen finner ut at dette kan jeg tjene en slant på og plukke opp. Rasmus, du en viktig stortingspartiperson, så om ett minutt skal du være i et møte. Derfor har vi ikke tid til flere lyttespørsmål denne gangen, dessverre. Men tusen hjertelig takk, Rasmus, Ola og Ida, for at dere ville være med. Det var superhyggelig. Tusen takk, kan vi få være med flere ganger? Ja, det kan jeg. Vi tilbake neste uke med en ny episode, og i mellomtiden så kan du jo for eksempel sjekke ut www.energiseminaret.com og se om det seminaret er noe for deg. Ja, bra reklame deg, Kristin. Grønnhetstyranniet produsert av Miljøpartiet De Grønne og Grønn Ungdom, og i denne episoden så har vi fått god hjelp til lyd og klipp av ikke Eivind denne gangen. Han lærte meg hvordan jeg skal gjøre det forrige gang, så nå er det jeg som har klippet av lyd. Så hvis du synes det var dårlig, så klag til meg. Men likte du det du hørte, så kan du jo følge oss på Facebook og Twitter og gi oss en god anmeldelse på iTunes og fortelle til en venn. Grønnhetstyranniet finnes på SoundCloud, YouTube og alle podcast-apper som finnes. Og hvis du vil ha tak i oss, og vi vil gjerne ha tilbakemeldinger, så kan du skrive til oss på Facebook eller Twitter, eller du kan sende oss en e-post på tyranniet@mdg.no. Takk
for nå. No.